Velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen. Jeg beklager skikkelig mye på den streamen som vi prøvde. Jeg laget en liten stream, men den stoppet midt inne. YouTube sa at jeg ikke hadde lov til å lage den streamen. Den sa på en måte at vi holdt på med noe vi ikke fikk lov til. Og det er litt rart, men hvertfall. Så jeg beklager skikkelig. Skikkelig mye på den streamen. Men det skal bli noe mer når jeg får finne ut hva det var som var galt. Så vi får bare sette i gang med Piggy chapter 12, som jeg endelig har klart å escape nå, sånn at jeg kan vise det til dere, fordi jeg er ganske god i det nå, heldigvis. Så ja, vi bare starter med det nå. Og i dag er jeg nå her med Herman igjen. Bare si hei. Hei. Fint det. Og så... Du fikk meg til å si hei når jeg ikke ville. Ja, men... hvertfall. Vi er nå her med Herman, og jeg er skikkelig fornøyd med det, så... du har joinet meg. Fint. Jeg håper de har valgt det jeg vil. Ja da, det er de. Hva er det her da? Er det her det ikke var nå? Nei, det her var det ting. Ok. De har ikke fått det et eller annet enda. Og der er Piggy. Hvem nå det er? Help me! Oh my god! Det er Mr. P. Man har med memory-skene. Jeg fikk plank! Ok. Der. Piggy is gone for 20 seconds. En apple. Piggy, stå her! Oh my god. Stalker. Vent, hvor her? På det rommet jeg er på. Oh my god. Fordi jeg vet nemlig hva vi skal gjøre nå. Jeg må til det grønne rommet. Ah, ja. Jeg er kjempegod i Piggy, folkens. Så faktisk, så uten meg, så klarer ingen det. Men uansett, shoutout til UltraDarkness99. Det er han der vennen min som heter Herman, som er pyse. Men du, ok. Ta plant da, plant. Hvertfall, folkens, som vi sa på starten, som vi ikke sa, Herman skulle egentlig ha gjort... Herman skulle faktisk egentlig ha hentet den nøklen jeg skulle ha, men det gjorde han ikke. Nei, han skulle egentlig finne på det andre rommet, det grønne rommet, men det gjorde han ikke, så vi har et problem. Folkens, jeg vil ha plant! Jeg tydeligvis ikke får. Der ja, jeg fikk det. Hva er alle tiger? De vil. Ja. Så gjør vi sånn, så gjør vi sånn. Ok, nå må vi gjøre det kjapt. På det røde rommet. Åh, de er jo sånn, de åpner jo ingenting. Der. Rekker vi der på 2 minutter? Du gjemmer deg. Fort, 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 fort! Oi! Det ble faktisk en ekte eksplosjon, samtidig som... Camper! Are you serious? Akkurat nå! Nei! Nei, nei, nei! Nei! Ok, helt seriøst, folkens. Dere skjønner hvorfor jeg ble sur der.
Fordi akkurat når vi kunne ha klart det på så lite tid, så hadde han der, duden der, campa på den plassen. Skjønner jeg. Bra gjort. Bra gjort, Biggie. Bra gjort. Så i hvert fall, ja, da håper jeg vi er enige om at Piggy er en dritt. Det som jeg synes er litt rart, at vi har ikke klart det nå. Vi har ikke klart det nå. Infection! Hater det. Det er noen greier oppe i skjermen min. Hvorfor? Jeg vil ikke ha på det. Hva trykker jeg på? Nei. Søren. Pappa! Trenger litt hjelp. Gitt hva, folkens? Faren min greide å fikse det. Oh my god! Vi kjenner så klare, folkens. Den tok han. Det er greit, fordi det brakker meg. Miss B, hvor er Miss B? Der. Miss B! Det var nære! Shoot! Okay. It's all coming back to me. I'm sorry. I left the hospital with researchers when I told you were infected, Mr. Disney. They helped me protect myself, and now I look like this. No matter how much they changed me, nothing could protect me from my mistakes. Finally, you know we're real. Now tell me why you did that. They wanted to help me with my research. You took them away from me. You hurt them. Now I am going to hurt you. George, don't do it. If you hurt him, you are no better than him. It will only turn you into what you hate the most in him. I guess you're right. You need to leave now. It's not safe here. He's right. This place is infested. I'll fight the infected here until I drop it. Good luck, Mr. B. Let's meet up with Sissy and Pony. Are you coming, Olmester? Og nå skjer det. Nå skal vi velge om vi skal gå til Mr. P, eller om vi skal gå til Georg. Og jeg har masse screenshots som jeg kan vise dere i slutten av videoen her. Av at jeg går til Mr. P, for nå skal jeg gå til Georg. Halla, George! Så går man dit, og da kommer han tilbake til outpost. Skjer dere? Oh, you two are finally back. We took care of the soldiers. What about you? We stopped Mr. P. He's no longer a threat. I told you English. Great job. I knew you could do it. I hate to ruin the moment, but where do we go from here? I got an idea. What if we look for a car? Og da kommer da slutten. Så det de sa da, det var at de visste at jeg tror jeg bare skru av lyden. Ja, fordi det de sa da, det var at de visste at vi hadde
kommet til å klare det der, og at de har tatt av seg de Soldiers-greia, vet du, det dere så i Outpost-videoen min. Og da vi gikk inn der, da kom vi jo liksom til chapter 12 som vi var nå da. Og da ja. Og så kom Georg og foreslo at vi kunne lage en kur da. Men jeg vet ikke helt hva som skal skje nå. Er det her liksom slutten på hele tiden? Så jeg er litt usikker. Og hva det er da. Men i hvert fall så får dere nå bare se slutten her. Så hvis dere velger Mr. P da, så går du til han og så spør om det er greit og sånt. Og så kommer Piggy bak oss og dreper oss. Så det blir som bad ending på en måte. Der er Bunny i metro. For you to stay perfect. Så har det i hvert fall. Hvis jeg sa noe feil da jeg leste engelsken i der i stad, så må dere bare ikke bry dere om det, fordi jeg går bare i 5. klasse. Så jeg kan ikke så veldig mye engelsk. Så i hvert fall. Så har dere i hvert fall skjedd litt her nå da. Der er Mousy på bildet. Der er der Georg var og lå. Soldiers. Der de var vanlig. Ikke infektet. Helikopter. Helikopteret som vi kom med. The end. Så det var da det. Og så Mr. P forsvant. Så det er litt sånn, litt vanskelig å forstå den historien, men jeg kan historien da. Så nå er da Mr. P bort. Så han mente egentlig ikke å skade oss, for han trodde vi var infected. Det tror jeg var en perfekt slutt på denne videoen. Legg inn en like og abonner på kanalen hvis dere ikke allerede har gjort det, og så ses vi i en annen video. Ha det bra!